Og Jørn, jeg må først ønske deg velkommen. Velkommen, Jørn Strand. Takk for det. Ja. vi jo midt inn i pinsa. Nå pinsen begynt. Ja, vi ja. Setter i gang. Vi setter i gang nå, ja. Ja. Og så vil jeg bare lese litt det som Jesus sa til sine disipler. Og det står i Johannes 14, så sier han ifra vers 15. Dersom dere elsker meg, da holder dere mine bud. Og jeg vil be Faderen om at han skal gi dere en annen talsmann, for at han skal være hos dere for evig. Sannhetens ånd som verden ikke kan få, for den ser ham ikke og kjenner ham ikke. Dere kjenner han, for han blir hos dere og skal være i dere. Og jeg skal ikke etterlate dere farløse, og jeg kommer til dere. Så står det også i 25 og 26. Dette har jeg talt til dere mens jeg enda er hos dere, men talsmannen, den hellige ånd, som Faderen skal sende i mitt navn, han skal lære dere alle ting og minne dere om alt jeg har sagt til dere. Fred etterlater jeg dere. Det er fantastisk. Dette er jo pinsen å snakke om, da. Ja. Og nå er vi her. Har vi fått lov å oppleve pinsen? Jørn, har du opplevd det i ditt liv? Ja, jeg gjorde jo det, da. Ja. Med en gang, når jeg sa ja til Jesus, så opplevde jeg også... Håper å si litt sånn fagspråk, både påske og pinse på en gang. Mm. Med det at påsken er jo der du blir frelst, og pinse det er når du blir døpt i den hellige ånd. Mm. Og det å du mottar den hellige ånd stå opp. Mm. Så jeg opplevde egentlig begge deler på en gang. Sånn jeg, ja. Ja. Men det, jeg synes det er gøy med ditt vitnesbyrd, det du har opplevd, for at du vokste opp i en familie hvor du ikke var vanlig å snakke om Gud og Jesus, men du fikk det inn på skolen, det med Nidarosdommen og litt i forhold til at du visste om Jesus og Gud i forhold til det du hadde fått høre der. Du gikk ikke på søndagsskolen? Nei, ikke søndagsskole, ikke noen sånn oppdragelse på den måten. Mm. Men Så da var den jo veldig nullstilt. Ja. Så når jeg sa et ja til Jesus, så fikk jo jeg denne her veldige, rett og slett forskrekkelsen på at det var sånne krefter i evangeliet. Det overrumplet meg veldig og satt meg veldig ut. Og gjorde egentlig at jeg ønsket bare at alle skulle få høre om det da. Mm. For pinse er jo ikke bare noe som skjedde for... omkring 2000 år siden, men det er noe du kan oppleve personlig i dag, mm. i vår tid, inni vår situasjon. Og det gjorde jeg i mitt liv. Jeg fikk en personlig pinse. Mm. Det er ikke bare en historisk fenomen, Nei. Det må bli et personlig fenomen. Halleluja. Amen. Ja, det er veldig, veldig bra. Vi kan jo bare minne om, hvis du sitter og ser på TV og tenker, ja, pinse, ja, er det det vi holder på med? For når vi, så vi bare sier noe i forhold til det, men når vi kjørte oppover her, jeg og Jørn, oppover til Drammen, så var det så mye kø. Ikke så mye nordover, men sørover. Folk som kanskje bor på Østlandet her, som reiste nedover, sikkert både til sommerhus eller hytte, og skulle gjøre i stand dette. Og pinsehelgen er vist en sånn typisk helg hvor en reiser ut og sånn. Og alle vet at det er pinse. Alle bare, å, det er lang helg, det er pinse, da kan vi gjøre sånn. Men vet alle hva pinse er? Hva vi egentlig feirer? Hvorfor vi har pinse? Så det er jo litt godt å kunne minne på at jo, det var da Gud bestemte seg for at nå sender vi den hellige ånd, talsmannen, synlig til disiplene. Og de var jo opp på øvre sal, og de ba for at Jesus hadde sagt at bli i byen til dere blir ikledd kraftig fra det høye. Og så var de på øvre sal, og de bare var sammen som ba. Og da, når de hadde fått den beskjeden fra Herren, så var det nok en veldig fokusert bønn. Ja. Så var det bare sånn, å, kom her, kom, sant? Og da var de 120 stykker, og da tror jeg nok de var en ånd og ett sinn, da. Ja. Dette har vi samtalt litt om. Ja, det er herlig, for det står jo det i Apostlenes gjerninger, kapittel 1 og vers 8, så står det at, men dere skal få kraft når den hellige ånden kommer over dere. Mm. Og det er jo det som skjer når den hellige ånden kommer over et menneske, så får du kraft. Og så kan man si, ja, hva slags kraft da? Jo, jeg har egentlig oversatt, puttet på et lite ord for å beskrive det, så jeg har egentlig en sånn tale som heter det, at men dere skal få drivkraft når den hellige ånden kommer over dere. Og det er jo det du får ja.
når du når den hellige ånd kommer over deg, så får du en drivkraft. Du får kraft altså som begynner å drive deg. Det står så mange som drives av Guds ånd er Guds barn. Og det er jo det det handler om pinse. Det er der drivkraften i kristenlivet kommer. Og jeg synes det er veldig godt å ha en drivkraft i det man gjør altså. Det var derfor Jesus sa også, bare bli i byen inntil dere blir ikledd drivkraft ifra det høye, og da skal dere være mine vittner. Ja. Han ville egentlig at de skulle ha den rette drivkraften inn i livet da, før de begynte tjenesten. Ja. Og det tror jeg egentlig vi skulle vært nesten litt nøyere på den dag i dag også. For du så jo bare når de første kristne da, skulle tjene ved bordene, så måtte de plukke ut mennesker som var fulle av tro og den hellige ånd. Ja. Bare for å servere vafler, holdt jeg på å si. Så skulle du være åndstøpt, altså. Ja, veldig bra. Ja, men det er veldig herlig, for det, da blir det sånn at det du gjør, det gjør du av hjertet for Herren, ikke som for mennesker. Ja. Og der er drivkraften, den hellige ånd. Men hvis da folk tenker, ja, men den hellige ånd, hva er det liksom? Det er jo Guds egen ånd. Han har latt sin ånd bo i oss. Ja. Det er opplevelsen av Guds kraft, av Guds nærvær. Den hellige ånd er jo Guds nærvær. Det er, du kan si, den hellige ånd er jo tredje, hvis du kan si det, tredje person i guddommen. Den hellige ånd er ikke bare en kraft i seg selv, men du skal få kraft i det den hellige ånd kommer over dere, så det oppleves jo som både glede og fred og kraft i den hellige ånd. Men den hellige ånd er mer enn en kraft, fordi at den kan bedrøves, gjør ikke den hellige ånd sorg, står det. Så det er klart at den hellige ånd kan også oppleve sorg, så dette er jo en del av guddommen. Så det er veldig, veldig sterkt ja. Å oppleve å bli inntatt av den hellige ånden, altså. Ja, veldig, veldig bra. Du, en ting som jeg glemte litt når det, jeg introduserte deg, Jørn, det var at jeg tenkte at, jeg har jo vært på TV-en her noen ganger, så da tenkte jeg at de fleste visste at vi var gift, men jeg må jo introdusere. Og så tenkte jeg at det er Jørn Strand, dette er da min bedre halvdel, min gode venn og mann. Halleluja, ja. Amen. Så det er hyggelig at du er her. Ja, det var veldig koselig å få være sammen med deg en kveld. En veldig, blant. Veldig bra. Og du blir her. Yes. Du, det står jo faktisk, eller når Jesus sier at bli i byen til det blir ikledd kraft fra det høye, så har vi faktisk gjort det dette året. Vi har jo fått oppleve denne kraften for lenge siden, sant? Men nå er det pinse denne helgen, men på mandag, da er det andre pinsedag. Ja. Kan du fortelle litt hva som skjer da? Ja, da er det jo litt, jeg synes jo det blir veldig herlig. Da skal vi jo ned i Kristiansand for å si bli i byen til det blir ikledd kraft fra det høye. Og dere, i det den hellige ånden kommer over dere, og så står det, og dere skal være mine vittner. Sånn at jeg tror at den hellige ånden skal munne ut i at du vil fortelle om det du har opplevd. For han sier jo også det, og det synes jeg er så fint, at Paulus og du vet, Bibelen de skriver om de første kristne som opplevde, er at Peter og Johannes var det, vi kan ikke la være og tale om det vi har sett og hørt. Ja, først så fikk de beskjed om å bli i byen, til de ble ikledd kraft, og så kom kraften, og de så ildtungene, og de hørte lyden fra himmelen, og så står det at de kan ikke la være å tale om det de har sett og hørt. Og det var litt sånn i mitt liv i 1991, når jeg da var sprøytenarkoman, og påkalte Jesus, og jeg fikk oppleve å bli løst og satt fri fra alt sammen. Jeg ble helbredet fra hepatitt C. Og på en måte så var det automatisk sånn at dette kunne jeg ikke la være å fortelle om. Og det holder vi på med enda. Amen. Og derfor også nå, andre pinsedag, når pinsa da er over, så begynner vi en teltkampanje i Kristiansand. I Tresse, nede ved festninga i Kristiansand, hvor vi nå skal ha en hel uke med teltmøter, nede i festningen der, og så skal vi ha gatemøter med Himmelekspressen oppe på Øvre Torg, og så skal vi være en hel gjeng med folk som skal evangelisere hver dag fra vi samles i teltet klokka 12, og der kan hvem som helst komme. Nesten kommende uka nå så
kan du gjerne, vil du være med på evangelisering, så kan du komme i teltet klokka 12, så har vi litt bønn og litt sånn tips og litt sånne ting, og så går vi opp i byen klokka 1. Ja. Og det en del som kommer til å bli med på det, og vi vil oppmuntre så mange som mulig å bli med på det. Ja, vi går ut med hver dag, så går vi ut opp i byen og forteller, vittner, prøver å vinne folk for Jesus, men også invitere til teltet. Ja. Men vi skal også ut med traileren. Vi har fått plass 3 dager med traileren oppe på Øvre Torg. På Øvre Torg, i Kristiansand. Det er oppe med parken der. Og det jo virkelig herlig å få lov å gå ut. Og denne kampanjen her, da, den har vi jo kalt Kraften i korset. Ja. Og det nettopp det vi ønsker disse kveldene nede i teltet, å bare fortelle om hva som skjedde på korset. For ordet om korset en Guds kraft til frelse. Ja. Og når folk kommer inn og kan komme i berøring med det budskapet om hva som skjedde på korset, da blir du renset, håper å si, og da kommer den hellige ånd. Da kan du oppleve pinse. Ja. Halleluja. Du, vi har litt på hjemmesiden vår, på himmelekspressen.no, så går det an å gå inn og se der for mer informasjon om denne. Og der ligger ute en plakat også, så om vi kan få opp det på skjermen kanskje, men da... Der har vi det. Der er hjemmesiden, og der ligger den plakaten, Kraften i korset. Og der står tidspunkter for møtene i teltet hver kveld, frem til neste søndag. Det 19:00. Så ellers så står det når vi ute, og når vi møtes i teltet, eller vi møtes uansett klokka 12 på dagen, for de som ønsker å være med og vitne. Og det jo også en gyllene anledning for deg som bor i områdene der til å ta med deg uomvendte. Ja. For hver kveld så vil vi på en enkel måte forkynne evangeliet, altså om hva som skjedde på korset. Det det vi kommer til å holde fokuset på. Og da ta gjerne med deg ufrelste og kom, så blir det innbydelse til frelse med en klar og tydelig forkynnelse. Ja. Og mye sånn gladsang. Mm. Så det blir jo veldig flott. Ja. Nå holder vi på å snakke litt om Tresse og det traileren, og at vi ute i Kristiansand by, nede med festninga, kommende mandag, andre pinsedag, og så fram til søndagen, altså 15. juni. Ja. Ja, det jo herlig å stå sammen med Philadelphia i Kristiansand, og Rannesund, sånn husfellesskapet der, og Salem misjonsmenighet, som sammen med da Stiftelsen Evangeliet for alle som vi driver, om å satse litt sånn ekstra på å nå de ufrelste da. Ja. Gå litt nye veier, for vi har jo snakket litt om dette med sånne evangelistiske kampanjer og sånn, kontra menighetsbygging. Og det jo veldig herlig med det potensialet som finnes i menigheten til at hele menigheten evangeliserer og bygger relasjoner. Ja. Men også den der kombinasjonen av det her. At ikke en evangeliseringskampanje har ikke til hensikt å erstatte menighetens evangeliseringsstrategier ellers i året. Det synes jeg litt sånn godt å få fram, for det har vel kanskje vært litt sånn motsetningsforhold i forkynnelsen i senere tid. At man liksom, nei, sier man trenger ikke evangelistiske kampanjer og sånne ting, for at vi må bare få hele menigheten til å evangelisere og komme inn i vennskaps- og relasjonsbygging. Og det jo fantastisk potensiale i det. Men la oss si da, i en menighet på 70 000, og så har du kanskje, la oss si, en menighet på 500 da. Da når du jo bare veldig begrenset av den byen. Du kan ikke liksom bli venner med 70 000 mennesker. Det mange som ikke kjenner noen kristne. Ja. Og da det evangelisering og mer litt sånne ting også som må til da. Sånn at jeg tror ikke det noe motsetningsforhold mellom vennskapsevangelisering, relasjonsbygging og ta med seg mennesker til møte, enn det å også
ha noen sånne kampanjer hvor du satser litt ekstra fokus på å nå kristne. Så det bare vil jeg oppmuntre alle menigheter og forstandere til å tenke begge deler, altså. For hvis vi skal ta det landet her, så ja, det et flott potensiale i relasjonsbygging, vennskapsevangelisering, men også at vi tar noen sånne litt større jafs, altså. Som vi skal i tema nå da. Jeg tror det veldig viktig. Jeg kan huske når jeg er jo veldig ung enda, men når jeg var tenåring og ungdom og sånn, så vokste jeg opp i en liten bygd oppe på Sunnmøre. Og det var en liten pinsemenighet der, men den menigheten, som veldig mange andre på den tiden da, på 80-tallet, var ute. De reiste ned, tog med seg en eller to eller tre kassegitarer, hadde en liten sånn kasse hvor det var litt sånn lyd på, og koblet på stemmen, og så sto de og sang ut forbi samvirkelaget, og var synlige. Og det tenker jeg, det har jeg egentlig nevnt her før, men jeg tenker at der må vi komme tilbake igjen til. For at, ok, det er en dårskap. Det er sånn, åja, så skal vi ut der. Men det er denne dårskapen, men så er det også denne kraften i korset, som ikke vi må glemme, og den lengta folk om vi må tåle litt dårskap, om vi må tåle litt flauhet her nede, så ønsker ikke vi å ta med den flauheten og så møte den med Herren når han sier, Pernille gjorde det jeg ba deg om. Og så blir vi flaue framfor Herren. Vi vil jo ikke det. Vi vil jo heller bare bli flaue her og så bare, Herre, jeg gjorde det du ba meg om. Sant? Tenk den dagen vil komme. Og vi vil ikke ha det på hendene våre, at den skylden at nei, jeg delte ikke det, Jesus, for jeg synes det var litt ubehagelig, jeg synes det var litt flaut. Men at vi trenger virkelig å fortelle hva vi har sett og hørt. Vi har jo fått kraften ifra det høye. Vi kan gå ut, sant? Men jeg tror også egentlig det at som Jesus sa, bli i byen til dere blir ikledd kraft ifra det høye. Og så tror jeg at når du blir ikledd den kraften, og hvis du bare lever sterkt nok i dette som har med pinse å gjøre da, åndståpen og kraften og salvelsen, når du lever ut det der, og stadig blir fylt med det, ikke bare en engangsopplevelse, men at du vandrer i ånden og lever i ånden, og er brennende i ånden. Du vet at når vi fikk barn, når jeg var på sykehus med deg, og du hadde født barn, ikke sant, vi har jo fått tre nydelige unger der, og jeg skulle ringe og fortelle dette til svigermor og svigerfar, så var ikke det sånn at jeg lurer på om jeg skal fortelle det, liksom. Jeg kan drøye det til neste uke. Ikke sant? Det var jo, ringte hjem, og du ble jente, liksom. Veldig rørt, og veldig sånn berørt, ikke sant? Og du er kjempestolt, ikke sant? Du kjenner bare liksom, du har bare lyst til å ringe enda flere og fortelle det. Og nesten så du begynner å bla i telefonboka, vet du, for om ikke det noen flere du kan ringe til, liksom. Så når du kommer liksom nedover til mer sånne kontakter som har med når man bestille CD-plater og sånn, så kjenner du at du ringer ikke dem da. Men du ringer jo gjerne til dine venner og bekjente, ikke sant? Og forteller når du har opplevd noe sterkt og sterkt, ikke sant? Da kan du liksom ikke la være. Og jeg tror at pinse, halleluja, det har du først opplevd når du virkelig er blitt sånn at jeg kan ikke la være. Ikke sant? Så jeg tror pinse, det er opplevelse. Du må oppleve Gud. Du må oppleve Guds kraft. Og når du virkelig det, da blir det sånn, oi, du, vet du hva? Hallo, han lever. Du blir gira. Du kan liksom ikke la være. Det står noe om at Kristi kjærlighet tvinger oss, vet du, ikke sant? Og det blir mer sånn, ved meg, om jeg ikke forkynner evangeliet. Det ligger på meg nesten som en byrde, ikke sant? For det er bare, du har opplevd noe. Og jeg tror egentlig at hvis du ikke har opplevd noe, ja, da kan vi faktisk la være å ringe og fortelle om det. Ikke sant? Men når du har opplevd noe, da kan du ikke la være. Og her tror jeg at vi trenger, i norsk og skandinavisk kristenhet, så trenger vi en sånn Guds opplevelse først og fremst. At alle de troende, de trenger å bli så døpt i den hellige ånd. Og bli i bønn, altså. Bli i byen. Bare bli der og rop til Gud. Fyll meg med din ånd. For egentlig så har vi ikke noe ut på gata å gjøre hvis vi er flaue over å stå der, for da jeg er jo ikke flau over å ringe hjem og si til svigermor at han har blitt bestemor, liksom. Det er liksom en glede, og det er noe der når vi virkelig, men samtidig er det jo litt ekkelt for kjød og sånn, så vi har jo den ballasten med. Men jeg tror at
vi må, jeg tror egentlig, hvis vi kan la være å fortelle om Jesus, mm. så trenger vi en fornyelse. Ja. Det mener jeg. Det, så da oppmuntrer du egentlig de kristne til å søke Gud? Absolutt. Og hvis vi på en måte har mistet den der illen og brannen, ja. Mm. at Herre, fyll meg igjen, la meg få lov å kjenne den første kjærligheten. Yes. Ja. Og, kan vi la være å fortelle mennesker om Jesus, mm. så trenger vi en fornyelse. Det ja. Mener jeg. Ja, men for vi kan ikke la være å mm. tale om det vi har sett og hørt. Men så er det klart, hvis ikke du har sett og hørt noe, så kan du jo la være. Ja. Men har du sett og hørt noe, så kan du ikke la være. Nei. Har du opplevd å bli far, så må du ringe. Ikke sant? Men har du ikke opplevd det, så kan du godt la være å ringe. Mm. ikke sant? Ja. Litt sånn, men en stadig der, fornyelse, en stadig... Altså, sånn, vi skal jo komme inn for Herren hver dag og leve dette overnaturlige. Og når du da ikke gjør det, og du lever mer i verden på en måte, yes. at du blir forlunkent, så... Ja, ja. Og dette er vekkelse. Jeg tror vekkelse er for Guds folk. Ja. Og... Først og fremst, altså det begynner med Guds folk. Mm. Og så, når du da opplever Gud så sterkt at ikke du kan la være, så står det, da gikk de ut du, og forkynte evangeliet overalt. Ja. Og for å få folk til å gå ut og forkynne evangeliet overalt, så må de ha sett noe og hørt noe fra himmelen. Mm. Ellers så får du ikke folk, det nytter ikke å stå i en gudstjeneste på søndagen og prøve å jage folk. Ja, nå dere, hvor mange har vi vunnet for himmelen? Nei, nesten ingen. Og så skal vi drive folk ut fra en dårlig samvittighet over at ikke vi gjør nok, liksom. Mm. Det tror jeg ikke er bra nok drivkraft til å få folk ut på gata. Nei. For da får de kanskje med ut, men så står de bare der og stammer, liksom, og vet ikke helt hva de skal gjøre. Men det er herlig når de har Guds opplevelse så sterk, at de bare kjenner... Dette må andre få oppleve. Mm, mm. Og da, dette må andre få tak i. Ja. Dette er så sterkt. For det er så sterkt. Ja. Og det var sånn det var i mitt liv. Mm. Jeg var sprøytenarkoman. Jeg ropte på Jesus. Jeg fikk en personlig pinse. Mm. Og jeg tenkte, dette må folk få høre om. Det er jo derfor vi har Himmelekspressen. Amen. Det er jo derfor vi har teltmøter. Mm. Det er jo selve, dere skal få kraft i fra det høye i det den hele ånd kommer over dere. Og dere skal være mine vitner. Ja, se på den fine... kombinasjonen. Mm. Dere skal få kraft ifra det høye, det den hellige ånd kommer over dere. Og hva skjer da? Det blir en drivkraft, og du vitner om Jesus. Amen. Og så står det, med stor kraft bar apostlene fram vitnesbyrd om Herren Jesus. Herlig. Nei, det du gjør dette, skal vi ta mer igjen når du og Randi kom inn på slutten yes. der, altså, for det er Amen. Så høyaktuelle og bra ting. Da begynner jeg en rett ende. Men før vi går videre nå, så skal jeg bare fortelle litt om at Visjon Norge er på en turné. En partnertur hvor de er rundt og hilser på de forskjellige menighetene oppe i nord. Og det er Svein og Sten som er ute. Og nå er det oppe i Bodø, og de er på Philadelphia og har møte hver kveld nå, klokka 19.00 og på søndag klokka 11. Og på bønnesenteret på mandag klokka 19, bønnesenteret på Levanger med Håkon Fagervik. Og på tirsdag, da er det i Tynset klokka 19, evangeliehuset på Tynset. Så nå skal vi få et lite innslag for å høre når de har passert Polarsirkelen, og så høre en liten sånn, et innslag fra Nord-Norge. Vær så god. Ja, turen med Visjon Norge nordover, den går videre. Vi har kommet inn i Nordland, og i går var vi på Sandvik Folkehøyskole, og nå drar vi videre. Og akkurat nå, som du ser, så passerer vi Polarsirkelen, og vi er på vei til Bodø, hvor vi skal være i pinsen. Vi blir i Philadelphia Bodø både fredag, lørdag og søndag, før vi drar videre derfra igjen. Så her går det unna. Svein Jonsen, han har vært med hele veien, og han har spilt og han har synget. Nå ser jeg han kommer her. Svein, nå har vi kommet til Polarsirkelen, og nå er vi på vei til Bodø. Koselig. Ja, det har vært gått bra så langt. Ja, visst har det gått bra. Vi kjører jo bil, og så er vi sammen med kjekke karer. Ja, da er vi gjerne. Og så er vi jo her da, som det er... Polarsirkelen. Ja. Men, og nå er det Philadelphia Bodø som står for tur. Det blir spennende. Jeg var der for en del år siden, hadde møteserier. Ja. Og vi gleder oss til å komme til Bodø. Ja. Så ønsk oss lykke til. Og dere som bor i nærheten, ta turen til Philadelphia Bodø nå i pinsen. Og hvis det da er noen som har blitt frelst ved Visjon Norge, ønsker vi dere spesielt velkommen. Så kan vi gjøre et intervju med dem. Det kan vi gjøre.
Da vi tilbake igjen, og jeg har fått en ny gjest i studio. Randi Fyltvedt Johansen, velkommen skal du være. Tusen takk. Ja. Du, det er en ære for meg da, å ha deg i studio. Jeg synes det er så gøy. Vi har jo kjent hverandre gjennom flere år. Ja. Jeg har jo alltid blitt så velsignet når du enten har delt, profetert, talt eller sunget. Lovet å være Herren. Amen. Ja. Du, nå er jo tema for kvelden, ja. Pinse. Altså den helgen. For oss er ikke det bare en pinse. Å ja, det er pinsehelg, det er liksom noe litt langt av vekke. Dette er så personlig for oss, vi har fått lov å oppleve det. Og nå er jeg gleder meg litt til å høre, hva er din erfaring med pinse? Første erfaringen med pinse? Det lønner seg for dere, sa Jesus, at jeg går bort. Det er til gang for dere at jeg går bort. For når jeg går bort, da skal jeg sende talsmannen, den hellige ånd. Ikke sant? Og det er som Jesus sier, at da skal jeg være alle steder på en gang. Ja. Når Jesus gikk her nede, så var han jo der han var. Ikke sant? Men når Jesus satt seg ved Faderens høyre hånd, så sendte han den hellige ånd. Og den som på en måte, på samme måte som det var da Guds ånd svevde over vannene og Gud talte, så har Herren sendt den hellige ånd som er alle steder på en gang. Ja. Og når vi åpner oss for Gud og vi begynner å tale da, da begynner det å skje ting, vet du. Ja. Og jeg åpna spesielt for Jesus da jeg var 10 år, da opplevde jeg den spesielle første dopen i den hellige ånd, som du kanskje ville at jeg skulle nevne nå. Ja. Og da opplevde jeg en sånn tørst, da, en sånn lengsel. Og det er jo gjerne kanskje at Gud må tømme noe i vårt eget liv, ja, så at en får plass til noe av han. For hvis flaska er full, så er den full. Ja. Men noen ganger kan oppleve at det tømmes ut noe av vårt liv, og at Gud vekker en tørst, da. Ja. Og det er på mange måter en prosess, men det er for at Gud skal få plass til noe i oss. Da. Ja. Og da var jeg med på noen vekkelsesmøter inne i Oslo, og da kjente jeg at her var det noe som var sterkt. Ja. Og så kom det noen jenter bort til meg og sa, vil du ha mer av Jesus? Sa de. Og jeg hadde jo blitt veldig tørst, så jeg ville ha alt. Ja. Jeg ville ha mer av Jesus. Og så la de hendene på meg og ba en enkel bønn, og da talte jeg et par ord i tunger. Ja. Men jeg var jo helt sikker på at jeg hørte dem av en eldstebroder, eller at jeg hermet etter noen, og jeg lukket munnen og tenkte, ja, du må jo være forsiktig og ikke si noe som, du skal ikke spotte med den hellige ånd, og dette er hellige ting. Og så den onde brukte det, vet du, at jeg liksom skulle være så veldig rettferdig, og det skulle være så veldig ordentlig. Ikke sant? Så jeg fikk frykt for at, tenk hvis ikke det er Gud. Men hver gang jeg ba, så kom disse ordene, og så merket jeg en veldig stor forskjell. Og det var at jeg fikk en veldig hunger etter å lese Guds ord. Ah, ja. Og jeg fikk en veldig trang til å lese Guds ord. Så det var liksom den store forandringen for meg, da, å bli døpt i den hellige ånd. Og så ble jeg veldig glad i folk. Ja. Jeg fikk en sånn kjærlighet. Jeg følte som jeg elsket alle mennesker. Og da tenker jeg, Jesus, jeg kommer til dere, sier han. Han sender liksom ikke en bit av seg selv eller noe annet. Men jeg kommer til dere ved den hellige ånd. Og Jesus, han var full av kjærlighet. Og han var full av medynk med de som hadde det vondt. Og jeg har så forventning til kveld at det er mange som sitter der ute som skal få lov til å kjenne at Herren kommer nær ved sin ånd. Og skal du kjenne og oppleve en forandring. Ja. Amen. Halleluja. Veldig herlig, Randi. vi kjenner at den hellige ånd er her, og nå har vi kanskje ikke nevnt det stadig, at det er en av på en måte bivirkningene, det er jo nettopp det nye språket, tunge talen, sant? Ja. Og det vekkes opp i ditt indre, altså når du blir frelst, så kjenner du at du blir født på ny, men når du blir døpt i den hellige ånd, så er det akkurat som alle sansene, altså det indre mennesket får disse sansene, og plutselig så hører du Guds stemme, plutselig så, får lov å se i synet, av og til kan du bare smake og kjenne, sant? Du kan sitte og smatte og bare kjenne Guds nærvær, lese Guds ord, du får lov å kjenne på en helt annen måte, når på en måte det indre mennesket får lov å vokse, det skal bare tilta, og vi personlig skal avta. Det står jo til og med at det skal jo være til tegn også, står det. Fordi vantro, det tungetalen skal være tegn for de vantro. At de skal forstå at, oi, her er det noe
overnaturlig. Her er det noe jeg ikke har kontroll på. Mm. Og jeg har opplevd flere sånne overnaturlige, eller ganske naturlig når det er sammen med Jesus, da, ting i hverdagen når det gjelder tungetale. Mm. At Gud har kommet og gitt meg språk som mennesker har forstått. Så man har sagt at det, som har kommet til meg etter meg og sagt, hvor lenge har du trent, og hvor lenge har du gått og lært det språket? Nei, men jeg kan ikke det. Det jeg sa, jo visst, du snakket jo finsk, var det en som sa. Og en annen kom og sa til meg, ja, men du snakket jo portugisisk. Wow. Og mange ganger har jeg opplevd sånn at, men Gud er alt kjøds Gud. Ja. Han kan alle språk. Mm. Og så får vi noen sånne smakebiter av det. Noen ganger så får vi oppleve sånne overnaturlige ting for at det skal være til tegn og til hjelp for de vantro, at de skal få lov til å åpne seg for Gud og så bare erkjenne at det finnes en høyere dimensjon. Ja. Og så gjør Gud noen sånne små under. Mm. Så det var veldig stort. Og her for en stund siden så minte Gud meg om at jeg faktisk skulle tale i tunger. Ja. Sånn man hørte på. Det var mens jeg var ute og reiste, så tenkte jeg, jeg kan ikke tale i tunger, sa jeg til Gud. For at det er jo helt blasfemisk å begynne å tale i tunger her ute, så han hører på. Men jeg kjente at Gud minte meg om det. Og så sier jeg til ham at, for da hadde vi snakket om kommunikasjon, og jeg hadde snakket om den kommunikasjonen jeg hadde med Jesus, og som var på et bønnespråk. Og så sa jeg, hvis du vil, så kan jeg be en bønn, så du hører på? Mm. Og så, ja takk, sa han. Ja. Og jeg ble, når jeg hadde sagt det, vet du, så visste jeg ikke om jeg var glad eller lei meg, så da ble jeg litt nervøs, sa jeg, Jesus, nå må du virkelig hjelpe meg. Og så ventet jeg litt. Så kom Guds kraft over meg, og jeg talte et språk som jeg aldri hadde talt, og han forsto det. Ja. Fordi han var kunnskapsrik, han forsto det. Mm. Og da kjente jeg, Jesus, det var et tegn for de vantro, og han glemmer det aldri. Nei. Nå sier ikke jeg at du som ser eller hører på skal gjøre det samme, men vi kan gjøre det Gud minner oss om. Og dette er jo en hel verden, det med den hellige ånd, for alt i Guds rike, det går på den hellige ånd. Akkurat som bilene går på bensin og diesel, så går Guds rike går på den hellige ånd. Og når disiplene ble fylt av den hellige ånd på pinsefestens dag på Øvre Salen, da tok det jo ikke lang tid før de snublet ned over trappene og var ute på gata. Nei. Så det er jo på en måte den hellige ånd blåste dem ut av den trygge settingen oppe på Øvre Salen. Og det som var på innsiden av lokalet, det kom ut. Mm. Og jeg tror at Gud har en lengsel, at det som er inni oss skal komme ut av oss. Ja. Det som er på innsida lokalet, det skal komme på utsiden. For det er veldig mange som lengter og tørster etter Jesus. Mm. Det er en spesiell tid, fordi at når jeg var ung, så det med den hellige ånd, eller det med det åndelige i mennesket, det var veldig lite snakket om. Det var liksom, de var spesielle, de som snakket om det. Det var enten de kristne, eller de som var litt sånn, sant? Folk ikke tok seriøst. Og jeg kan huske jeg snakket med en venninne av meg, og jeg fortalte om tungetalene, og det synes hun var så skummelt. Hun ville ikke vite noe mer om dette her. Men i dag, så er det noe helt annet. Vi snakker om det åndelige, hele gjengen. Det er liksom, de fleste snakker om det, skjønner at vi er ånd, sjel og legeme, at vi trenger til alle ting, da. Og det er jo spesielt viktig da, at vi kristne tar tak i dette her, at ikke vi tenker, nei, men vi må dempe det ned, vi må jo være viselige, vi må jo. Sånn, så skal vi på en måte prøve å liksom, du Hellige Ånd, du må passe der, for det passer seg liksom ikke at du er der ute, for det er litt sånn upasselig, sant? Det er veldig vanskelig å fange den Hellige Ånd, for alt med den Hellige Ånd er levende. Mm. Når Gud snakker om den Hellige Ånd, så sier han, det er levende vann. Og det skal fra deres indre, som skriften har sagt, renne strømmer av levende vann. Og når han snakker om den hellige ånd, så snakker han om vinden. Du hører den suse, men du vet ikke hvor den kommer ifra. Men du ser virkningen av den. Trærne bøyer seg. Det er en sterkere kraft som på en måte berører materien. Ikke sant? Og så er det snakk om ild. Og det er den kjærlighetens
ild. Mm. Den brann som Jesus gir oss i hjertet. For vi som har tatt imot Jesus, vi har faktisk blitt truffet av en kjærlighetspil ifra Jesus. Og den var det fyr på. Så når Jesus traff oss, så ble det ild i hjertet. Og den ilden kan vi ikke fange, for med en gang, hvis vi skal på en måte kontrollere det, ikke sant? Veldig mange kristne vil ha hellig ånd, men vi må ha det i våre former, ikke sant? Og jo da, vi vil ha være brennende, men vi må ha brannen her inne. Og du vet, hvis vi skal slokke en brann, så første brannmennene gjør er å lukke dører og vinduer. Da kveles brann. Og sånn blir det i vårt liv også. Ja. Hvis vi holder denne kjærlighetsrelasjonen, denne ilden på innsiden stengt, så dør det her inne. Hvis vi fanger vinden, så blir det dønn stille. Ja. Vi får ikke den hellige ånd på den måten som vi vil ha den. Men vi må ta den slik som den er. Ja. Og den lever sitt liv, og han vil leve sitt liv igjennom oss. Og det levende vannet, det skal jo strømme fra oss. Det kan, vi kan lukke det inne, men da blir det jo Dødehavet da. Ja. Men det skal fra vårt indre, som skriften har sagt, renne strømmer av levende vann. Ja. Og det er det som er så herlig. Ja. Alt med Jesus er levende. Ja. Alt med Jesus er i forandring. Altså når du er med Jesus, så skjer det noe hele tiden. Halleluja. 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 Å, det er så herlig når lenkene brytes, så vi får lov å kjenne at vi blir fri, altså at vi kommer inn i frihet. Altså, den som sønnen får frigjort, han blir virkelig fri. Og det er ikke, da er ikke det liksom, å, fri til å gjøre alt mulig, men du er virkelig fri. Du kjenner deg fri. Da er ikke det noe som kan holde deg nede, noen lenker og bånd, eller frykt eller noe, men du blir virkelig fri. Fri til å prise Herren. Det er jo fantastisk fri til å være det menneske Gud skapte seg å være. Herrens ånd. Han er over meg, sa Jesus, fordi han har salvet meg til å forkynne evangeliet for fattige. Han vil løse de bundne og sette de plaget i frihet. Ja. Og de som satt i mørke og dødsskyggens dal, kom frem. Ja. Og Herren skal lyse for deg. Herrens ånd kommer nær. Og jeg kjenner det bare sånn at du som ligger i senga di, og du kjenner det at du er bare... har et sånt trykk i hodet. Herrens ånd vil komme over deg. Herren vil salve ditt hode med olje. Og denne huepinen og rota til huepinen skal forsvinne i Jesu navn. Du har sagt mange ganger ved deg selv, hvordan skal det skje? Jo, ved at den hellige ånd kommer over deg. Og sånn er det for oss med veldig mange områder i livet. Vi har jo mange umuligheter. Det er mange utfordringer. Og vi synes at ting kan være vanskelig. Ja. Men vi har en mulighet, det er at den hellige ånd, den kan komme inn overalt og skape forandring. Ja. Både til ånd, til sjel og til kropp. Og det sier jo Guds ord også, at når han sammenligner ånden med vinden, at vinden den flytter eller blåser dit den vil. Og det er så takknemlig for det, at ikke vi har makt til å sette den i boks. Vi kan på en måte ha makt til å ikke la den få flyte fra våre liv, men vi kan ikke liksom kontrollere den hellige ånd, vet du. Nei, den kan ikke virke der, eller den kan ikke virke der, men han får lov å flyte, og Herren har kontrollen. Men jeg vet at i kveld så har vi en litt sånn nød, i og med at vi snakker om den hellige ånd, at de som sitter hjemme, de som på en måte kanskje har vært med, kanskje har vært i tjeneste for Herren, at du som sitter hjemme og du kjenner på at det som vi snakker om her, det kjenner du igjen. Du kjenner igjen det, du bare, men jeg vet hva jeg snakker om, men det er lenge siden jeg har kjent. Vi skal be sammen med Jørn og Randi etterpå, så skal vi be helt konkret for dere som, eller om det er du, eller om det er flere som på en måte kjenner, jeg har mistet noe, jeg har mistet noe, er det mulig for meg å komme tilbake? Ja, det er det. Herren kaller, og Herren har gitt deg gave i livet som han ikke angrer, og han ønsker at du skal komme tilbake, og jeg vet at du kjenner det, og vi skal være med og be for det etterpå. Og det er denne hellige ånd da, det er jo hellige ånd som er med og leder oss, og nå er Jesus til og med kunne si at det er altså, menneskesønnen kan ikke gjøre noe ut av seg selv uten at Faderen viser meg det. Og sånn er det med oss også. Vi er fullstendig avhengige av den hellige. Og det er godt at han knuser ikke et knekket rør, står det. Nei. Han slukker ikke en rykende veke. Nei. Og jeg tenker på de som sitter rundt omkring og tenker, jeg er bare en skygge av meg selv.
Det er liksom så lite igjen. Men Gud, han angrer ikke det kallet han ga. Nei. Han angrer ikke på nådegavene. Han angrer ikke på noen ting av det han har betrodd deg. Men han vil gjenopplive deg på nytt. Og la deg få lov til å kjenne at det begynner å klukke på innsiden. Amen. Så det er herlig, vet du. Så hvis du åpner deg nå i kveld, så skal du bare kjenne at gleden og livsstrømmen på en måte begynner å komme opp i deg igjen. Det er en lengsel jeg har. Amen. Amen. For Gud, vet du, han er både alfa og omega. Han er begynnelsen og enden. Og når han kalte til tjeneste, så er det nidkjærhet for at, at du skal fullføre den. Han vil ikke at du skal gi opp midt i løpet, men han vil du skal fullføre, for han er også omega. Og så vekker han deg opp nå i kveld, og skal du bare kjenne at du skal bare trå inn i tjeneste på nytt. Og nådegavene også. Jeg tenker så fort gjort det er å miste nådegaver. Jeg har hatt så kamp for å leve i nådegaver, og den onde skremte meg noe voldsomt. Jeg skulle tyde et budskap, var en av de første gangene jeg tyda. Jeg fikk så vondt i ryggen, så jeg tenkte, nå detter jeg, nå besvimer jeg. Og så, mens jeg klarte å gjennomføre det, neste gang jeg skulle tyde, så fikk jeg enda vondere i ryggen i det jeg skulle reise meg opp. Og da begynte jeg å ane at, hva er dette for noe? Men jeg så meg ut, tenkte jeg, jeg kan kanskje dette i fanget på den, tenkte jeg, for nå besvimer jeg snart. Og så fikk jeg inn den frykten, at bare prøv deg å bruke nådegaver, så kommer du til å ligge rett ut, besvimte, spott og skam for alle. Tredje gang, ikke lenge etterpå, jeg skulle reise meg på tydet budskap, så fikk jeg så vondt i ryggen, så jeg tenkte, nå besvimer jeg helt sikkert. Og da så jeg meg ut, hvor skal jeg dette nå? Men jeg klarte å fullføre mens jeg holdt meg fast. Men da, vet du hva jeg sa da? Vik bak meg, Satan. Ja. Og siden har han ikke prøvd seg på akkurat det, i hvert fall. For da skjønte jeg at han skulle gi meg frykt til å tråkke inn i det med å bruke gavene. Og sånn har kanskje den onde skremt oss på forskjellige måter, ved at den kanskje følt at den har famlet etter ord, og liksom mistet en setning og blitt veldig anfektet, og så har du bare gjort opp med deg selv, og det kan du legge på hylla, og det var sikkert ikke Herren, og du er ikke noe sterk i nådegaven, og nei, det er ikke noe for deg. Og så det er kamp for hvert område Gud betror oss, men det er også kamp for å bevare og stå i det. Så derfor så, jeg vil bare oppmuntre til å ta nådegavene tilbake, altså. For han vil bruke gammel og ung. Amen. Han vil fullføre. Han vil fortsatt tale gjennom deg. Så bra. Det er en kamp, og det er det å være klar over det, det tror jeg er viktig at vi nevner. At det er en kamp, for at Gud ønsker, han vil, og den onde, Satan, han ønsker ikke at vi skal, for det er der vi blir sterke, det er der menigheten blir sterke. Hvorfor har vi fått det? Jo, for å utruste de hellige til tjeneste. Derfor har vi nådegavene. Og det vil ikke djevelen, selvfølgelig. Han ønsker bare, sett det ned igjen. Og det er jo talsmannen, den hellige ånd. Og det er klart, den onde er jo ikke interessert at Gud selv skal begynne å tale. Han skal tale gjennom svake, skrøpelige mennesker. Altså, nå er alt det vi driver med er ufullkomment, og det er på en måte redningen, for at da kan vi være underveis mens vi tjener i nådegavene. For når vi, så er det ufullkomment, står det, det fullkomne har ikke kommet. Derfor så faster vi av det profetiske ord. Men vi kan tale mye som er fra Gud. Om ikke alt kanskje er like inspirert, så skal han ikke forakte profetisk gave. Nei. Og det er veldig viktig for den onde å stoppe munnen på de som taler profetisk, for det er jo talsmannen, den hellige ånd, som taler gjennom deg. Ja, amen. Du tjener jo også gjennom sangen. Sant? Og vi skal snart høre en sang, Herre gjør meg fri, som du synger. Fortell litt det med sangen, det er jo en gave Gud har gitt til det med stemmen. Ja, altså sangen, det er liksom for meg da, det er på en måte en del av forkynnelsen. Så jeg har aldri tenkt så mye på at jeg synger. Jeg på en måte, det er en del av forkynnelsen. Og det er jo veldig enkle greier det jeg driver med da. Men det har vært en god hjelp i formidlingen. For det, folk er ikke så lett, er ikke så redde for en sang. En kan nå langt inn med en sang. Sant. Og... Ja, så det har vært en god hjelp. Ja,
Veldig, veldig bra. Det er disse gavene vi ikke må, eller talentene som vi ikke må grave ned, vi bare bruker det frimodig. Mm. Amen, halleluja, Herre gjør meg fri, det er veldig, veldig bra. Du, jeg vil bare minne alle dere seere på å så inn et Isak-offer, det som Bayo og Geir har talt litt om. Klokka 9:15 inne på Kålsenteret, så vil Bayo og han Geir be for nettopp alle som har sådd inn. Og jeg har følt med og sett at en kan så inn for forskjellige situasjoner eller helbredelse. Så bare vær med og så inn for det til stor velsignelse. Vi har fått masse bønnebegjær, veldig masse nød. Her har vi bønnebegjær både på SMS og på lappa, så vi skal være med og be om etterpå. Men før vi gikk ut av pause, så nevnte Randi litt. For du er tilbake nå, Jørn. Men da nevnte han det litt i forhold til at det sitter noen og ser på som har vært med og betjent, kanskje har stått i tjeneste, men kanskje ikke er der i dag og fikk kunnskapsord. Og vi er jo i dette her med den hellige ånd, hvordan den hellige ånd ledes og sånn da. Men har du en hilsen eller noe sånt til noen som sitter der hjemme som kanskje har tenkt at nei, jeg gir opp det der. Det der er så lenge siden jeg har holdt på med å liksom følge meg så langt vekk fra Gud. Hva kan jeg gjøre i en sånn situasjon? Jeg har jo tenkt mye på det i det siste. Det står jo det at det bevarer ditt hjerte. Ja, ja. Framfor alt hva du bevarer. Mm. For livet går ut ifra det. Ja. Og dette med den hellige ånd, det å bli bevart i salvelsen, handler vel om å ha et bevart hjerte. Mm. Og her er det jo en sånn dimensjon som jeg tror vi må nesten gjenoppdage litt. Mm. Dette med hva vil det si å bevare sitt hjerte? Hvordan gjør jeg det? Mm. Og da tror jeg at det handler om å ransake hjertet sitt. Mm. Mm. Om det har kommet inn ting som ikke skal være der. For det står jo, bevar ditt hjerte framfor alt hva du bevarer, for livet går ut ifra det. Sånn at det fra vårt indre skal det jo strømmer av levende vann, ikke sant? Så når du blir fylt med den hellige ånd, så skal dette være en kilde som skal bare velle fram. Mm. Og det er helt klart at det er ting som kan hindre denne kilden i å velle fram. Mm. For det står jo, utslokk ikke ånden. Mm. Og det sier han jo til mennesker som har ånden. Mm. Dermed så går det jo an å utslokke ånden, selv om du har ånden. Mm. Du kan ikke bare si så, ja, men nå er jeg døpt i den hellige ånd, så nå kommer du til å være det resten av livet. Mm. Det kan komme inn ting, tror jeg, i våre hjerter, og det kan være forskjellige typer ting, som Gud ønsker at vi kanskje tar en liten sånn sjekk. Mm. Så jeg vil si at hvis folk har på en måte mistet noe av dette, så vil jeg anbefaler de å ta en liten tilstandsrapport på hjertet og se om det er noe der som bør bøyes under lydighet til Gud. Ja. Sånn at for lydighet er bedre enn offer. Mm. Og det ble veldig sterkt for meg at det å lyde Gud, det står han skal, hvor mye mer skal ikke han gi den hellige ånd til den som lyder ham, står det. Ja. Og det kanskje vi hopper over, for vi sier ofte, ja, men var det ved lovgjerninger dere fikk ånden, eller ved å høre troen forkynt? Mm. Men så har du jo troens lydighet da, ikke sant? Så derfor er det både den som lyder ham og ved å høre troen forkynt. Ja. Sånn at jeg tror at vi som er frelst og blitt døpt i den hellige ånd og født på ny, han oppmuntrer Gud, oppmuntrer oss til å være brennende i ånden, leve i ånden, vandre i ånden, være drevet av ånden, og så ikke utslokk ånden. Mm. Og jeg tror det er ting som kan få plass i vårt hjerte, som utslokker ånden. Det kan rett og slett være havesyke. Det kan være lunkenhet på den måten at man blir jordisk. Man tenker, nei, nå skal jeg ha meg en karriere i verden. Og så liksom forlater man kanskje kallet Gud har, ikke sant? Og da tror jeg at det har kommet inn noe i hjertet som må tas et oppgjør med. Mm. Og så sier du, Herre, og sånn som jeg synes, jeg tror det er et bilde på det, i bryllupet i Kanaan, så ser du at rett før det levende, før vinen kom, som er jo et bilde på den himmelske vinen fra den hellige ånden, han har spart den beste vinen til slutt, ikke sant? Altså Guds varer, den kom faktisk når Marias mor til Jesus, han sa, hva han enn ber dere om å gjøre, det skal dere gjøre, sa han. Ja. Og så kom vinen altså. Og det tror jeg er noe av at du har en sånn hjerte
hjerteinnstilling. Hva enn Gud ber meg om, det er jeg villig til å gjøre. Ikke at du skal klare å gjøre det og prestere og levere varer og gå på prøvetid resten av livet og ut i trelldom, men at du har et hjertes innstilling, at du er villig til å lyde Jesus. Og det tror jeg er bedre enn offer, altså. For vi skal ikke begynne med masse offer og inn i loven og sånn, men jeg tror lydighet er bedre enn offer, og Gud ønsker å se bare inn i hjertet, at det finnes en lydighet der, at du vil, at du ønsker at det finnes noe der inne som bøyer sitt hjerte og begynner å lyde ham, så vil også velsignelsens strømmer begynne å flyte. Det er jeg så sikker på. Amen. Og dette er det lite forkynt om, kanskje. Ja. For det er liksom bare ta imot ånden ved tro. Ja. Og det er det, men det er troens lydighet. Og jeg tror at det å bevare sitt hjerte, for livet utgår ifra det. Altså, hvis du ikke bevarer hjertet ditt, så er jo hele hensikten at livet, den kilden med det levende vann, utslokkes. Og dette finner du eksempler på i Bibelen. Ja. Jeg tenker på det med å komme under fordømmelsen. At mennesker kanskje vi kan ha opplevd nederlag i livet, og i stedet for å skynde seg da, til korset, og få tilgivelse og gjenopprettelse, så på en måte kan en bli liggende nede for seg selv, og så skamme seg da, og tenke, ja, men nå kan jeg ikke tre frem for Gud, og nå kan jeg ikke det, og nå er jeg ingen tjener mer, og nå må jeg legge vekk tjenesten og nådegaven og kalle alt. Det er ikke det Gud sier, at nå må du legge bort alt, men han sier, skynd deg frem for nådens trone, for noe den onde vil bruke, maksimalt, det er å holde deg nede i fordømmelse. Så hvis han klarer å holde deg nede i fordømmelse, så har du på en måte en god grunn for å slutte tjenesten, og da en god grunn, da forsvinner alle gavene og alt sammen, og så slokner ilden, og til slutt så kjenner du ikke noen trang lenger heller til å tjene Gud. For det er akkurat som når han ikke har spist lenge, det, så har du ikke matlyst. For at du har, og sånn er det, hvis en spiser Guds ord, og så har du en viss matlyst på Guds ord, og du må ha det hver dag. Ja. Du er sulten, ikke sant? Men hvis du faster, og det har gått noen dager, så har du ikke noe matlyst. Og sånn kan rett og slett den onde på en måte benytte seg av det, at du har kommet under fordømmelsen. Og jeg tror det er noen som kjenner seg igjen nå, altså, at det er kommet under fordømmelsen. Du vet selv at du har hatt noen nederlag i livet, på hvilke områder det er, og så at du trekker deg bort, også fra Gud. Men det er jo han som sier, kom til meg, skynd deg til meg, kom frem for nådens trone, så skal jeg rense deg. Og så vil han fullføre verk i livet ditt. Amen. Jeg er så sterkt på at det er mennesker som du sitter hjemme, og du tenker at den sykdommen jeg har, det er straff fra Gud. Og du har egentlig ikke tro for å bli helbredet, men allikevel har du sendt inn et bønneemne for at andre kan be, men du har ikke hatt tro på at du kunne be selv, for du tror at Gud straffer deg. Men den straffen som vi synes vi kan fortjene, det var den Jesus tok. Straffen ble lagt på ham. Og kanskje om du har pådratt deg ting, så straffer ikke Gud deg, men han gjengjelder oss ikke efter våre overtredelser, står det. Men straffen ble lagt på ham for at vi skulle ha fred. Og at du skal få motta legedom og ta imot fra Jesus at legedommen er også for meg. Jesus straffer deg ikke. Den straffen har han tatt. Friheten og legedommen er for deg. Amen. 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 Det er sterke ord, altså. Halleluja. Jeg vil bare takke for at dere kom, Randi, at du har vært med og delt så bra, og du har fått kunnskapsord og vært frimodig. Tusen takk for at du kom. Og Jørn Strand, at du kom. Veldig glad for det. og vi kan igjen minne om Tresse, at vi skal dit for de som bor på Sørlandet og ønsker å være med. Ute med trailer og telt, og vi skal nå ut, for vi har kjent at Herren er god, og vi ønsker bare å dele det evangeliet med menneskene. Det er et nådens år. Så du ser som sitter der hjemme, tusen takk for at du var med oss, men sendingen er ikke slutt enda, for at du skal bli satt over til callsenteret. Der står Geir og tar oss imot, og jeg vil bare takke for i kveld, og si bare Gud velsigne deg, ha en fantastisk pinse. Husk hva vi feirer, hva vi er takknemlige for, og hvis ikke du har
opplevd pinsen i ditt liv, så er det bare å søke Herren, så ønsker han å gi deg det. Det er for alle. Alle som kommer til han, ønsker han å gi og drikke hvis du er tørst, vet du. Så Gud velsigne deg. Ha en fin kveld og fin helg.